Nå sitter vi her og spiser frokost da, Storm. Hva er du som har bestilt da? Sandwich. Sandwich, ja. Det så kule her er at rommet er fra 1600-tallet. Vi er direkte inne fra Perry Cider Mill. Og vi har kjøpt 2 liter cider fra fat. Men så har vi fått verdens største skje. Ja, for Storm bryr seg bare om isen. Hvis mor og far har prøvd cider. 4 liter cider du skal holde til kveld.